sammen, og velkommen til en ny video. Det er sommerferie. På fredag fikk jeg sommerferie. Men alltid før sommeren begynner, planlegger du alltid sånne store, fantastiske ting som skal skje i sommeren, sant? Det er ikke alltid det skjer, for å si det sånn. Og siden dere likte så godt den mother and daughter relationship expectations vs. reality videoen, så derfor tenkte jeg å lage summer expectations vs. reality. Jeg håper dere liker denne videoen, så kan vi bare starte. Hei, vil du være med meg på stranden i dag? Eller i bassenget, eller bare være med meg? Ok, ha det! Hei, ok. Er du med på en sånn utrolig fin jentekveld? Vi kan se på film, vi kan gå på stranden liksom. Bare ha det gøy, oss to, du vet, beste venner. Det var kjempegøy. Florida? Ja, men du, kos deg videre. Hei, hei! Du, vil du være med meg i dag? Jeg har ingenting å gjøre. Spania. Ja. Da snakkes vi. Ha det bra. Silja, hvis du sier at du er i et annet land nå, så... Frankrike! Ha det bra! Sommerkoppen. Ok, vet du hva? Dette er Karl, absolutt. 50 jumping jacks, 5 push-ups, 20 crunches, 20 mountain climbers, 30 second plank, 7 burpees. Vet du hva? Dette klarer jeg så bra. Jeg skal få den perfekte sommerkroppen. Vet du hva? Vi starter med en gang. Dette skal bli så bra! 1, 2, 3.
Så likte du den? Det var alt jeg hadde for i dag. Gjerne gi denne videoen en thumbs up hvis du likte den. Og så snakkes vi. Og så snakkes vi neste uke. Ha en god sommer. Bli brun. Gjør masse gøye ting. Stay in bed. Ha det bra.